Takk for en varm velkomst. Før jeg begynner, så har jeg bare lyst til å si alt dette henger jo sammen. Er det noen som har vært i Forsvaret her? Opp med hånd. Ja, et par. Er det noen som har vært på befalsskolen? Nei. På befalsskolen der har vi en prosedyre som kalles mestringsseminar. Men det er bedre kjent som helvetesuka. Og da går du en uke uten søvn og uten mat. Og så går du konstant. Du gjør noe hele veien. Og litt av poenget der er jo å føle mestring, sant? Jeg hadde aldri problemer med å stå opp etter den uka der. Når jeg klarer å være våken i en uke, så er å stå opp, det er jo ingenting. Men så begynner jeg å jobbe meg inn i de gamle vanene mine, og så blir det vanskeligere og vanskeligere å stå opp. Sover lengre og lengre. Men det jeg skulle litt frem til er at hvis dere ikke har kjent det på kroppen, så kjenner du det i alle fall etter en uke, hva søvn gjør. Og de tre første dagene, da var det gale med maten. Men etter den fjerde dagen, da tenkte du ikke på det, på grunn av at du var så trøtte. Og folk, de sovna stående og sånn som det. Så da sier kroppen ifra at dette må vi, det må vi ha. Jeg hadde tenkt også å spørre litt om treningstrender. Er det noen som trener her? Ja, bra. De fleste gjør en form for trening eller aktivitet. Så jeg skal ikke fokusere så mye på de treningstrendene. Nå er det veldig mye tilbud, og Norge er har veldig god kultur for aktivitet. Det som de ofte ikke skiller om i media, sant, som gir effekt for vektreduksjon, eller for flat mage eller spredt rumpa, det er fysisk aktivitet og trening. Så med fysisk aktivitet, da er det sant, aktivitet så, der du bare beveger på deg. Så det er jo for folk over 60, sant, eller gå av et stopp før. Sant, du får ikke noe spredt rundt av det, men det kan gi en bedre livsstil i lengden. Så skal du ha spredt rundt av, da er du nødt til å systematisk påvirke noe. Og det blir jo da muskulaturen. Jeg skal ikke snakke så mye om motivasjon, men det er jo selvfølgelig veldig viktig for trening. Sant? Har dere de rette motivene, så klarer dere å holde ut. Så se litt på denne her. Egenverdi i forhold til nytteverdi. Når dere gjør en ting, og det blir egenverdi, da gjør dere det fordi dere identifiserer dere med den tingen. Så jeg driver med karate. Jeg identifiserer meg selv som en kampsportutøver. Jeg er ikke sånn karatemann eller sånn slåsskjemper, men jeg er kampsportutøver. Og da når du har holdt på det, med det så lenge, så blir det liksom livsstil. Og bare tenk dere, er dere løper? Er det noen som har som løper mye? Ja. Så vil dere se på dere selv som sånn løpepersoner, eller styrketreningspersoner. Nå skal jeg gjøre noe som nesten ingen i skoleverket gjør. Jeg skal gi dere fasiten. I løpet av all tid jeg har gått på skolen, så prøver jeg å få et sånn, ja, men kan du ikke bare gi meg et sånn konkret svar? Og høyere opp i systemet du kommer, mer diffust virker det som at det blir. Men den beste treningen, det er den dere holder ut med. Så hvis jeg hadde kjørt dere på den type treningen jeg driver med, så hadde jeg kanskje mistet alle dere. Så det som er kult for meg, det jeg lever for, er kanskje ikke like kult for dere. Så da må dere finne de aktivitetene som dere liker selv. Ikke bare bli med på crossfit-trening, fordi kompisen synes det er den beste treningsformen. Men prøv litt forskjellige ting, og så finn ut hva som fungerer for dere. Så du må finne mening i aktiviteten, og så må du være følelsesmessig forankret. Jeg har kalt foredraget mitt «Følelse av fornuft». Litt av det jeg kjenner på når jeg hører det foredraget her, det er jo sånn pusteøvelser, avspenningsøvelser, men dere må jo stresse ned. Dette er jo ikke ting som er nytt for oss, sant? Vi vet jo det. At nå er jeg stresset, nå kommer eksamen, kjenner at skuldrene er oppe til øyre. Men så er det faktisk det å gjøre det da. Sant? Har dere de rette verktøyene til å faktisk klare å puste?
Jeg holder på med sånn instruktørkurs i mindfulness, og det første du lærer i mindfulness er at dette kan du ikke lære vekk. Og så går jeg her på instruktørkurs. Så, men det er jo, sier de, sant? Pustøvelser, sant? Det er, sant? Det går ikke an å gjøre pustøvelser feil, for da dør vi jo, sant? Vi må puste. Mens går det an å puste rett og feil da. Og så en ting som jeg lærte da, det er at så en ting det er å faktisk vite at vi skal gjøre pustøvelser, og en annen ting er det å faktisk gjøre det. Så vi skal gjøre en liten demonstrasjon på det. Jeg vil at dere skal sette dere opp. Prøv å sette dere opp litt sånn. Lukk øynene. Eller ha de åpne. Det er helt opp til dere. Det går ikke an å gjøre feil her. Legg den ene hånden på magen. Og så prøver dere å puste uten å bevege magen. Så det ser noe sånn som dette ut. Prøv å puste bare med brystet. Korte, små pust. Minst mulig bevegelse i magen. Og så vil jeg at dere skal skifte over pusting med magen, og da er det så mye bevegelse på hånda som mulig. Og slapp av. Så det er faktisk det er akkurat sånn som Magnar gjorde, sant? Magna hadde en liten visualiseringsøvelse, at vi går inn i og prøver å gå til en positiv plass. Det må dere faktisk gjøre for å bli god på det. Og toppidrettsutøverne, sant, de bruker sånn mentalstrategier, og de trener på det i like stor grad som de trener løping. Så en ting er det å faktisk vite om det, en annen ting er å gjøre det. Og ikke stol på at dere vil klare det. Sant? Dere må trene på det, og trening det skjer i trygge omgivelser. Sant? Så dere er best mulig forberedt på når konkurransesituasjonen kommer. Og deres konkurransesituasjon, det er eksamen. Her er en del andre sånne konkrete strategier for å komme dere på trening. Sant? Lag dere konkrete mål, bestem dere for å lære dere noe nytt, eller bind dere til noe. Det er veldig mange som ikke vil binde seg til avtaler på grunn av nå kommer eksamenstida, men det kan faktisk være en strategi for å tvinge dere til å komme dere ut eller bryte det mønsteret med lesing. Finn en aktivitet du liker, eller avtal trening med en venn, eller med en PT. Jeg har faktisk kunder i eksamenstida, så jeg er villig til å betale meg egentlig 700 kroner bare for å ha den avtalen. Men det er jo da de vet at de ikke klarer å trene for seg selv i eksamenstida, så da lager de den avtalen. Jeg skal gå gjennom noen konkrete treningsøvelser. Jeg fikk tilbakemelding på det at det var ønskelig sist gang. Så da har jeg kalt dette kontor injury prehab. Så det er jo dette er sånn typisk, den kontorøvelsen da, eller kontorrottene som jeg får. Det er, sant, de sitter fremoverlent hele dagen, og da sitter vi ofte sånn og skriver. Så hver gang dere løfter armen sånn som dette, så er det en muskel som gjør det. Og den muskelen den ligger på fremsiden her. Så det er brystmuskulaturen. Det som skjer når dere aktiverer en muskel, da må motsatt muskel slappe av. Så et bra eksempel her er jo store bicepsen din. Når jeg aktiverer den muskelen her, da må den slappe av. Hvis jeg tar vekk den muskelen, tricepsen, da går armen sånn. Sant? Fordi det er ingenting som regulerer farten, og det er ingenting som holder den tilbake. Så det samme skjer i overkroppen. Så det dere må gjøre er å spenne av brystet og nakken, mens dere styrker halsen og ryggen. Så på baksiden av brystmuskulaturen ligger ryggmuskulaturen. Så en sånn øvelse som dette, der dere trekker albuene bak sånn, eller drar armene bak sånn,
aktivere romboideusmuskulaturen. Er det noen som har suttet og skrevet notater, eller suttet på forelesning lenger, som har gjort sånn som dette? Eller? Sånn som det? Det er kroppen sin måte å si ifra. Nå må du bevege baksiden også. Så, avspenning. Da tøyer vi brystet, sant? Sett hånda inn til en vegg, eller i en dørkarm, og tøy brystet. Dere har kanskje andre metoder for tøye brystet, det er jo mulig å gjøre. Denne her er litt vanskelig, synes noen. Men når dere sitter sånn som dette, og så ser på PC-skjermen, da bruker dere den nakkemuskelen. Og den nakkemuskelen, på motsatt sida, så ligger halsmuskelen. Så for å spenne av nakken, så må dere aktivere den. Og måten dere aktiverer halsmuskelen på, det er å lage sånn dobbelhaka. Hvis dere ikke får til det, så er dette her en kjempebra. Det er ganske morsomt, for i idrettshøyskolen så ser du det som folk ligger opp på stolene og trener. Men jeg var en av dere, så lå sånn som dette. For å aktivere, sant? Det ser ganske dumt ut. Jeg tror ikke det er mange her på BI som gjør det. Men, sant? Jeg bruker kontorstol til trening. Hvis dere har lyst på litt trening på beina, så går det an å kjøre sånn trening som dette. Så det har jeg brukt faktisk i PT med en PT-kunde, sant? Hun klarte på at hun aldri hadde tid til å trene, så viste jeg noen øvelser med kontorstolen. Det går an å bruke til å skyve eller stå på planke på. Så det, hvis du har fantasi, så klarer du å gjøre det meste. Men dette her, det er aktivitetsøvelser. Du får ikke noe sprettrumpe av dette. Sant? Så her kommer sprettrumpefasiten. Når du kommer til energiboost, det handler om tilpassing. Kroppen tilpasser seg det du gjør. Så hvis du da sitter i 8 timer, da blir kroppen veldig god på å sitte i 8 timer. Så for å få den energiboosten, da må dere bruke energi. Dette er bare et sånn forslag til en intervalløkt. Hva dere gjør i forhold til løping, svømming, skyggeboksing, det er opp til dere selv. Men det som er gjennomgående er at dere må jobbe i 20 sekunder eller 40 sekunder i makstempo. Og da blir det deres makstempo. Så det er noen, det er veldig populært med pulsklokker og sånn som det nå. Det er det vi kaller intensitetsstyring. Så jeg har hatt kunder som er på 180 puls, men da beveger de seg 10 km i timen. Så jeg har hatt en del kunder, faktisk BI-studenter. Jeg koblet ikke det før jeg kom her, men jeg har faktisk hatt 2 kunder som sier de skal springe fra Oslo til Bergen. Så bare, ja, litt ambisjøst, tenkte jeg, men det er faktisk den stafetten de snakket om nå. Så de har hatt PT-timer med meg, der vi har gått gjennom løpsteknikk. Og da, han ene, han testet, da sprang han på sånn ca. 17,5 km i timen, med 180 puls. Sånn, så pulsen, intensiteten for den personen, blir den samme. Men de beveger seg i 2 helt forskjellige hastigheter. Så det er viktig å ikke se så mye på de andre, men jobbe med seg selv. Og her kommer take-home message. Hvis det er én ting jeg vil at dere skal ta med dere i dag, det er at det er trening i trygge omgivelser. Det er det som skaper de gode vanene. Det er ingen som starter å spille for Barcelona. Det er jo mange års forberedelse. Og den stressmestringen de får da, gjennom treningen, den klarer de å ta med seg i kamp. Jeg skal til Thailand i påskeferien, og jeg kjenner meg selv såpass godt, at jeg kommer ikke til å tillate meg selv, og så ser jeg på den vekkeklokka, så bare, nei, jeg klarer å stå opp. Sant? Jeg klarer å nå det flyet. Er det noen av dere som hadde gjort det? Nei. Dere hadde satt på vekkeklokka. Og det handler litt om at dere må kjenne dere selv og lage de strategiene som funker for dere. Dette var noe som trigget meg hver gang jeg ikke har lyst til å trene. Sant?
så tenker jeg dette her. Sånn, det handler om å ta vare på seg selv. Jeg vet logisk at trening er positiv for meg, både fysisk, både psykisk, og det er sosialt. Og hvis jeg ikke klarer å gjøre det nå, når jeg er alene, eller nå er jeg ikke alene lenger, men da var jeg alene når jeg skrev dette. Det er jo bare meg selv å tenke på. Jeg har ikke noe huslån, jeg hadde ikke noe store stressorer i livet. Og hvis jeg ikke klarer å ta vare på meg selv da, så klarer jeg det i alle fall ikke når jeg begynner i arbeidslivet, sant? Når du får arbeidsoppgaver, og når stresset kommer. Og i alle fall ikke hvis du skal takle arbeidslivet i tillegg til familielivet. Så de stressorene, de kommer, det kan jeg garantere dere. Og hvis dere ikke legger inn de gode vanene tidlig nok, så vil dere ikke klare det senere. Og da er det å finne det, sant? Det er det meningsfulle ordtaket for meg. Trening, det er ikke bare å få sprettrumpa, eller få store muskler, eller springe fort. Men det handler faktisk om en større ting da. Sant? Jeg vil gi over de gode vanene på ungene mine. Og hvis jeg ikke klarer å trene under stressfulle perioder, da vil ikke ungene mine klare det heller. Så tenk på det. Er det noen spørsmål? Hvis dere har noen spørsmål, så er kontaktinformasjonen på hjemmesiden. Jeg vil anbefale dere å gå inn på hjemmesiden. Takk for meg.